Aldri har så mange bilister fått målt hastigheten sin samtidig i 90-sona på E6 rett nord for Stjørdal sentrum. Så her har vi da en som ligger på bikjøringsfeltet mot Trondheim. Jeg følger bilen hele veien. Og her kan man da se på video i etterkant hvilken bil med høyeste hastighet. Det er siste dag på kurset med nytt laserutstyr for utrykningspolitiet i Trøndelag. 200 slike er nå i ferd med å tas i bruk i hele Norge. Største forskjellen er at nå så får du en videomåling av selve hastigheten, som gjør at du kan lettere identifisere bilen. Og på enkle avstander så får du også foto av registreringsnummer. Så det å få en sikker ID og kunne påvise hvilke kjøretøy som faktisk har kjørt for fort, er noe det er mye enklere å kunne både bevise, men også beskrive for den vi sanser. Den gamle laseren hadde flere begrensninger på hvor den kunne brukes. Spesielt i tettbygde strøk var den mer komplisert å bruke. Ja, den har et litt større bruksområde, og særlig på avstand. Da. Vi kan bruke den kortere, og vi kan bruke den på lengre avstand. Da. Hvorfor er dere i politiet så opptatt av fart? Vi vet at det går en tjukk rå tråd på ca. 85 km i timen. En front mot front i 85 oppover, det er antageligvis en dødsulykke. Når skal dere skrive ut de første gebyrene? Ja, det kan skje allerede i ettermiddag. Vi, fra og med når prøvene er tatt i ettermiddag, så er operatørene klar til å bruke apparatet skarpt.